Takk. Ja, nå står du jo her, hvem vi er da, og du har sagt det. Jeg er altså Tori Lågård, pedagog, og da leder for Ludo. Ja, og jeg er Sunne Vamdam, som da er prosjektleder for Digitlu. Vi var heldige å få disse prosjektmidlene da, det har vært gøy, så nå er vi glad for at vi får dele noen av de erfaringene. Mm. Nå sa jo du, Vilje, hva vi skulle snakke om, hvis vi skal prøve å komprimere. Altså, noe av det som er interessant i disse prosjektene er å komme liksom til bunns i å få diskutere hvilke kompetanse er det egentlig lærere trenger for å være en gode utøvende i en digital tid. Og da har jo vi dette rammeverket som Vilje snakker om, profesjonsfaglig digital kompetanserammeverket, som vi skal si litt om, for det hjelper oss i lærerutdanningen. Jeg er litt usikker på hvor mange av dere som er fra lærerutdanningen, men dette er jo for hele utdanningsfeltet, eller høyere utdanningsfeltet generelt. Så det er interessant å få noe innspill på relevansen av hvordan dette PFTK-begrepet, altså overføringsverdien til andre fag. Mm. Vi skal si litt om det, og hvordan dette PFTK blir forstått og utviklet i lærerutdanningen. Så en diskusjon til slutt. Mm. Så det vil hende at du blir misforstått når du skal snakke om digitalisering og læring? Ja, det største utfordringen er jo ofte at den blir oppfattet som digital misjonær. Det er jo blikket en sier at den jobber med digital utvikling. Jeg kaller det sjelden digitalisering, fordi det handler egentlig om å jobbe med hva slags metodeunivers vi har tilgjengelig der ute, på godt og vondt. Altså, hva er utfordringene som vi ser her, sant? Når møtet blir Zoom-bomba, eller hva er utfordringene når alle må jobbe digitalt plutselig? Og det å på en måte ha den kritiske forståelsen med seg i å jobbe som pedagog i vår tid. Ja, jeg synes også noen ganger at jeg blir misforstått og tror at folk tror at jeg liksom er pro-bruk av digital teknologi som prinsipp, mm. mens det på en måte, hvordan det virker inn på kunnskapsarbeid, som jo er liksom nerven i det vi driver med. Det er derfor vi har jobbet alle sammen i høyere utdanning. Vi driver med kunnskapsarbeid, og premissene for kunnskapsarbeid endres, så oppstår det en del muligheter og en del utfordringer. Mm. Dette her PFTK-begrepet, vi snakker om kompetansen en lærer trenger for å vurdere hva som er gode undervisningspraksiser. Det er jo gjort ulike forsøk på å beskrive den kompetansen, for mange har sikkert hørt om å bruke HEPAC-rammeverket. Vi kan si litt om hva vi synes er fordelen og utfordringen med det. DIGCOMP er det jo rammeverket, og så er det dette rammeverket som vi bruker i disse prosjektene, så sant vi synes det funker da. Hva er det som er spesielt for en lærerutdanner kontra en hvilken som helst annen utdanner i høyere utdanning? Ja, det er jo dette her doble perspektivet, ikke sant? Altså det at i lærerutdanningen så er det ikke bare lærerutdannende vi må ha fokus på. Vi må ha fokus på praksisfeltet, vi må ha fokus på studentene, men sluttproduktet på en måte, eller sluttbrukeren, er jo eleven. Så man hele tiden har med seg dette her doble perspektivet på å jobbe eksemplarisk, modellere ting som skal skje ned i et 4. klasse rom, for eksempel. Så du har ofte metaperspektiv på læring og undervisning, også med digitale verktøy eller på digitale måter, som kanskje gjør at jeg må reflektere mer over hva det er en faktisk har slags praksis her. Og samtidig kan du si litt om dette punkt 2 her. Ja, vi har, som har fått disse prosjektmidlene, noen ganger så har vi sånn følelse at folk snakker om at ja, men i skolen, sant, så ligger de langt foran lærerutdanningen i bruk av digital teknologi. Og så har vi diskutert litt, i hvert fall i Ludo-prosjektet, legger vi veldig vekt på at ja, i skolene så har de mye sånn empirisk innsikt i hva er det som skjer i digitale klasserom. Hvilke muligheter oppstår når de alle får iPad, for eksempel, eller Chromebooks, eller hvordan skal forholde seg til digital mobbing, hvordan utdater dette seg, sant? Mens det skolen ofte mangler er den forskningsbaserte tilnærmingen, og i lærerutdanningen så har de fleste, på en måte, eller mange har utdanningsvitenskap som sitt forskningsfelt, enten pedagogisk eller didaktisk rettet. Og det gjør også at lærerutdanningen har kanskje et fortrinn, framfor en del andre, altså vi tenker på
maritime utdanninger eller helseutdanninger sånn, som ikke har mot den pedagogikken og fagdidaktikken som forskningsfelt. Så kan det kanskje være enda mer krevende å få utviklet en undervisningspraksis som godt tilpasset digital tid, da. Eller at lærerutdanningen har et slags fortrinn der. Mm. Men det kan jo også være en grunn til at vi har noen modeller som har vært i bruk, som du kan ta oss litt inn i nå, sant? Som har vært i bruk en stund på vårt felt. Da. Mm. Ja, og dette er også noe av det som gjør at vi tenker at vi har et ganske stort ansvar for å samarbeide på tvers av utdanningsprogrammer, for å bli utfordret i de sannhetene vi gjerne tar for gitt, men også liksom, ja, at andre kan lære noe av den erfaringen og den kunnskapen vi har tilegnet oss så langt. TEPAC er det sikkert mange som kjenner da. Mye brukt, et godt rammeverk hvis du skal reflektere over hva som er god undervisning, eller hvis du skal i gang med å bruke digital teknologi i undervisningen, så minner det oss om at da bør man ikke bare tenke på teknologi og hvordan man kan bruke teknologi, men koble det til pedagogiske argumenter, og se det også i lys av fagenes premisser, content knowledge. At det er i møte mellom teknologisk kunnskap, pedagogisk kunnskap og innholdskunnskap at de gode argumentene for hvordan man designer undervisning vokser frem. Noe av det som har vært utfordringen med denne modellen er at det både er vanskelig å bruke de kategoriene jeg hadde vist deg, i forskning i hvert fall. Den fungerer best som et springbrett for refleksjon og diskusjon, og den gir ganske svak, eller kanskje ingen, gir egentlig ingen retning for hvordan undervisning bør utvikles for å bli bedre. Da. Og det er jo det vi hele tiden jobber for, å få en bedre, mer relevant eller mer stimulerende, meningsfull undervisning. Men det gir på en måte ingen føringer for i hvilken retning den undervisningen skal utvikles. Og det har Kohler og Mishra, som utvikler den modellen, også sagt eksplisitt. For de har sagt at okay, hver undervisningssituasjon er unik, så vi kan ikke gi noe retning. Det gjør den også litt hul, kan man si. Men samtidig gir jo det en overføringsverdi da, til andre program, ikke sant? Altså vi tenker andre utdanningsprogram. Kan en lettere ta den i bruk fordi den er ikke så spesifikk, sant? Som underviser kan du tenke ut fra denne? Ja, det er absolutt nyttig til sitt formål. Og så har EU laget en modell, denne tvisten, som vi skal ikke gå inn i alle disse kategoriene, men de har også prøvd å identifisere noen kompetanseområder du må ha som lærer, uavhengig av hvilket utdanningsnivå du er på. Så de skiller, den er veldig generisk, altså de skiller ikke på utdanningsprogram eller på nivå eller noen ting. Jeg mener at dette her er noen områder som en lærer må forholde seg til for å være profesjonell i en digital tid. Den gir i noe større grad retning for hvilken type undervisning man ønsker. Da. Blant annet så ser vi på punkt 5 her at det er en verdi om at man skal empower learners. Og det er også underpunkter her, for eksempel, at det er et mål at elever og studenter skal bli selvregulerte i sin læringsprosess. Så det ligger på en måte en slags føring på hvilken type praksis man ønsker, men likevel på et veldig generelt nivå. Og så i norsk sammenheng da, så har vi jo gått annerledes til verks, for der har vi jo med utgangspunkt i profesjonen, lærerprofesjonen utviklet denne. Vil du si litt om den, Neve? Ja, det som er interessant med den er at den er så spesifikk. Den tar utgangspunkt i Stortingsmelding 11 fra 2008-2009 om lærerroller i skole og utdanning, og tatt disse 7 områdene derfra og utviklet ganske konkrete læringsutbyttebeskrivelser. Og det er jo det som er vårt utgangspunkt i disse prosjektene, forsøk gjennom disse 3 årene på å operasjonalisere disse 7 områdene på ulike måter inn i utdanningene og oppdage på en måte hvor styrker og svakheter ligger i dette rammeverket også. Vi tenkte vi skulle ha noen eksempler fra 3 områder. Ja. Og det er disse. For liksom nå kan det hende at alle her er lommekjent med dette rammeverket. Det vet vi jo ikke helt, for vi visste ikke helt hvem som kom. Nei, og så tenkte kanskje også at disse har mest overføringsverdi da, til andre program. De er ikke så, trenger ikke være så fagspesifikke.
sant, som en del av disse andre kan framstå som. Vi har valgt å ta ut noen eksempler på læringsutbyttebeskrivelser som står under disse tre, og så si litt om hvordan vi jobber med de i lærerutdanningen, som et slags springbrett for en diskusjon videre om overføringsverdi i andre programmer. Synnøve, ja. Kommunikasjon. Ja, der er en av disse lubbende læringsutbyttebeskrivelsene på langt. At læreren og lærerutdanneren har innsikt i hvordan samhandling i digitale omgivelser utvider kommunikasjonsrommet, samt utfordrer og forandrer tradisjonelle relasjoner læring og læring. Og jeg skal ta frem et eksempel fra lærerutdanningen, fordi dette er typisk noe vi møter ganske tidlig som viktig for lærerstudenter, sant? Det er ofte 19 år gamle, kommer rett fra russetid og skal ut i sin første praksis ganske tidlig i studieløpet. Og før det må vi ha hatt noen samtaler om hvordan en oppfører seg i sosiale medier, hva en legger ut i sosiale medier, hvor grensene går for din profesjon og din profesjonelle identitet på nett. Når er det greit å svare og ikke. Sant? Så her kommer opp en masse etiske dilemma, ikke så dramatiske som i dette bildeeksempelet. Men det er klart det å få den bevisstheten er kjempeviktig. Rundt hvor er grensene for meg som person i sosiale medier også, fordi du plutselig nå går inn i en utdanning og en profesjon som du skal utøve gjennom et femårig løp. Men hvordan jobber dere med det konkret da? Det vi har gjort er at vi har lagt læringsløyper rett og slett gjennom studieløpet, og det kan hende, det kan være nyttig for andre å se også. Så da har vi lagt digitale løyper, først da har vi da fokus på digital identitet og hva det innebærer å ha en profesjonsfaglig digital identitet i forhold til en vanlig personlig digital identitet. Så det er på en måte en av de eksemplene som vi også bruker inn i UHPED-kurs med lærerutdannere for å diskutere på en måte hvordan kan dette ha påvirkningen i andre fag og brukes inn i andre fag. Jeg tror jeg nevnte det for deg, Snøve, men jeg har en kollega som søkte jobb som leder på en skole, altså på intervju, så ja, han hadde en Facebook-profil og kroppsøvingslærer som var ja, glad i å være ute og en leken fyr, så han hadde jo vært på noen fester i sitt liv, som de fleste mennesker har vært, og hadde jo postet det ganske mye på Facebook og ikke lukket det på sin vennegruppe. Når han kom på intervjuet på denne lederstillingen, så hadde rektor googlet han og samlet alle bildene han fant fra Google på og lagde en collage av han i bar overkropp Aker Brygge med en øl og en bar overkropp i en cabriolet i USA og litt sånn. Han spurte hva han syntes om det. Da ble han jo ganske satt ut. Og han problematiserte etterpå, ok, hvor er liksom grensene for, når blir man uprofesjonell på en måte, og hvor liksom striglet skal man være i de digitale zonene for at man skal kunne være, ja, kvalifisere for en lederrolle i skolen da, for eksempel. Han mente at hvis det bare var bilder av han i hytteveggen med en sekk med ved, så hadde ikke rektor gjort det samme. Nei, men for disse 19-åringene så blir jo det helt sånn, du må kanskje til og med fortelle at ikke legge ut festbilder mens du er i praksis. Altså, det er litt sånn der, husk på at elevene, foreldrene, alle kommer til å sjekke deg opp, ikke sant? Når du går inn i det klasserommet, og på en måte være veldig, vite veldig godt for din egen del hva du gjør da. Et annet område som går igjen er dette med ledelse av læringsprosesser, og for lærerstudenter og lærerutdannere da, i dette rammeverket, så betyr det blant annet at vi skal forstå hvordan digitale omgivelser stiller krav til organisering, tydelighet og valg av arbeidsmetoder. Det kjenner vi sikkert på kroppen de fleste av oss om dagen. Det er mye sånn organisering og tydelighet og gjennomtenkte prosesser vi prøver å legge til rett for på nett. Men også i klasserommet naturlig nok. Og så skal du kunne vurdere individuelle læringsbehov og utnytte ulike digitale ressurser og muligheter for tilpasset opplæring. I LærerUSN så jobber vi mye med videocase. Nå snakket Synnøve i sted om den doble lærerrollen. Og noe av det digital teknologi gir oss da, er jo muligheten for å prøve å formidle og levendegjøre praksiseksempler inn i lærerutdanningen, ta de med oss inn i lærerutdanningen, og bruke de som springbrett for å diskutere
faglige begrunnelser for hvorfor og hvordan vi handler. Et kjernebilde av her, som dere kan se senere hvis dere vil. En digital fortelling som kommer fra praksisfeltet. Det var en situasjon hvor lærer litt fortvilet fordi at elevene på sjette trinn bruker denne iPaden til ganske mye annet enn å gjøre oppgaven. Hun er nyutdannet og strever veldig med å få dem til å være fokusert og jobbe med oppgaven. Sånne ting suser rundt og de spiller og de chatter og sånn. Og så blir hun fortvilet, tar dette med inn på lærermøter og sier hva skal jeg gjøre liksom. Nå er jeg helt fortvilet, nå har jeg sagt det bra mange ganger, de har ikke vært tider. Og så er det en annen som sier, ja, helt enig, dette er leia. Vi inndrar iPaden i en uke. Så gjør de det. Elevene blir litt sure, de sier ingenting til foreldrene. Og så går det ikke lenge før denne der chatten på disse mediene sant, som vi har på skolen etter hvert. Så begynner foreldrene å melde seg da, og sånn, dette er et disiplinært tiltak fra 50-tallet. Dette er ikke lov, les barnekonvensjonen, bla bla bla. Og så blir det en ganske heftig diskusjon i de sosiale, altså skolens sosiale medieplattformer. Med masse innspill fra foreldre, som er ganske heftige. Og hun, læreren da, står der og litt stresset, naturlig nok. Hadde hun, var dette fornuftig? Har de rett? Har hun ikke lov? Hvordan skulle hun gått fram? Så det er et av veldig mange sånne vanlige situasjoner da, som lærere står i. Og som er viktig at studentene blir forberedt på å møte, og som er gode sånne springbrett for å diskutere faglig. Hvordan organiserer man? Hva er tydelighet? Hva er gode arbeidsmetoder? Kunne man ha jobbet bedre med tilpasset opplæring, for eksempel? Ville det løst noen av problemene som står i? Ja. Så det er et eksempel på hvordan vi jobber med denne type problematikk sammen med studentene. Og så jobber vi jo også naturlig nok, for når studentenes profesjonsfaglige digital kompetanse skal utvikles, så må jo også lærerutdannernes kompetanse utvikles. Så vi gjør mange forskjellige ting, men blant annet så har vi gjort noe som jeg ikke tror at noen andre har gjort så far. Det er at vi har laget et UH-ped-emne som retter seg bare mot lærerutdannere. Og da har vi lærerutdannere fra praksisfeltet, for de tar imot studentene, og så har vi lærerutdannere fra studiestedet i den studentgruppen. Det er 10 studiepoengs samling som nettbasert tilbud som går over et semester, hvor vi har pedagogikk i forgrunn og digital teknologi brukes i faglig arbeid. Og grunnen til at vi velger å ha de to aktørene sammen er jo nettopp for å bringe kunnskap fra praksisfeltet sammen med kunnskap fra forskningsfeltet, og at vi tror at i den hubben da, så har vi best forutsetning for egentlig å operasjonalisere hva er profesjonsfaglig digital kompetanse og hvordan kan den best utvikles i fag. Da jobber vi FoU-nært. Alle deltakerne velger seg et prosjekt. Vi har disse fire i året, har vi disse fire overskriftene som vi kan ramme. De kan velge å jobbe med student- og elevaktiv læring, eller å jobbe med å utvikle nye oppgavetyper og dokumentasjonsformer, sånn at de er bedre tilpasset til en digital tid. Eller å jobbe med å utvikle nye vurderingspraksiser, eller under her, ta i bruk, vi har en del sånne spesielt teknologirike zoner som de også kan velge å fordype seg og gå liksom systematisk til verks og ta i bruk disse zonene. En DigTech Lab, vi har en simulatorsenter, ja, noen zoner. Og det som skjer da er at de utvikler sin PFTK, for det må de jo gjennom å lage dette prosjektet, så må de jo finne ut av hva er PFTK i mitt fag, og de jobber med det på fagenes premisser. Og studentene, altså prosjektene, skal jo bidra til at studentene også utvikler profesjonsfaglig digital kompetanse. Så første gjennomgang i vår, det er veldig gøy, det er veldig lærerikt å være sammen i denne gruppen. Og vi kjører to runder til, og så håper vi at vi får lov å fortsette med dette etter at prosjektet er ferdig. Mm. Ja. Ja, og så her er det tredje området som jo, jeg vil tro, gjelder de fleste utdanningsprogram, ikke sant? Altså hvordan jobben med å forberede studentene på å være utviklingsorienterte eller forberedt på at ting vil være i endring, eller ha god kritisk forståelse
i forhold til all teknologien de kommer til å møte i sin, sitt liv etter utdanning. Da. Og et av disse læringsutbyttebeskrivelsene som, som ligger til akkurat dette kunnskapsområdet, er at læreren kan overføre eksisterende kompetanse til nye omgivelser, nye digitale omgivelser, teknologier og situasjoner. Utfordringen i hvordan det er formulert er at ordet overføre. Og det er jo en av disse tingene vi må diskutere også nå når vi har tatt i bruk dette rammeverket, ikke sant? At å overføre eksisterende kompetanse, det er litt som det vi kaller substitution når vi bruker en sånn typisk tenkemodell innen digital utvikling, nemlig SAMR-modellen. For det å på en måte sette strøm på gamle metoder, som vel er også et sånt standarduttrykk, det å gå fra å skrive på papir til å skrive på en skjerm, betyr jo ikke egentlig at du, du er så veldig utviklende i din praksis. Da. Så her, dette SAMR-verktøyet eller tankeredskapet er jo noe som vi tenker er nyttig. Også i andre utdanningsprogram som skal utdanne for en digital tid, der en tenker igjennom hva er det egentlig teknologien skal tilføre. Tilfører det noe i det hele tatt, eller er det ikke noe poeng? Hva er det vi kan oppnå? Hva er det slags handlingsrom som, som oppstår i møte med nye typer teknologi? Og da er det jo tenkning rundt, sant? Altså det øyeblikket du går fra å skrive på papir til å samskrive sammen med noen, så har du plutselig økt på en måte handlingsrommet ditt og kan få til andre ting, samarbeidslæring på andre måter for eksempel, ikke sant? Da kan du si at du har fått en såkalt augmentation. Eller du kan til og med si at du kan endre arbeidsmåtene såpass mye på grunn av teknologi, at du får til andre ting. Hva kan egentlig virtual reality av ulike kirkebygg rundt omkring tilføre undervisning i historie eller KRLE? Hva kan du få til av helt nye typer oppgaver? Eller hva kan skje med 3D eller med video? Sant? Hva er det disse, vi snakker ofte om det her med affordances, altså hva er det slags handlingsrom de ulike teknologiene har, eller muligheter de gir. Jeg vet ikke om du ville nevne det tilfellet du snakket om, Toril. Ja, altså jeg har lest en, eller fått presentert et prosjekt, et NUV eller DQ, nå heter det vel, et prosjekt som jeg ikke helt vet hvordan endte da, men der var planen at, altså det var helsefagsprosjekt, at det var en utfordring at, at studentene ble utdannet, de skulle i arbeidslivet måtte ta vanskelige liv, sant? De ble utdannet og så var de ikke alltid forberedt på hvordan de skulle håndtere disse veldig vanskelige samtalene om det som ofte ble liksom det usagte, sant? At du sitter der med en mor og så faller skjerfet litt ned og så ser du at hun har vært utsatt for vold, sant? Hvordan kan du forberede studentene for å håndtere sånne veldig krevende situasjoner som er veldig, veldig, veldig vanskelig å øve på ved å lese en bok eller å snakke om det. Så da var planen at de skulle lage en avatar, liksom spillbasert, men med åpne, så ikke en ferdig fasit enda, men hvor case fra virkeligheten fra disse klientene skulle bli formidlet inn i en type ja, digitalt miljø med avatarer. Så de tok valg, så det ble levende gjort og grunnlag for diskusjon. Ja, så det var et eksempel, synes jeg, hvor digital teknologi gjorde det mulig å gi de nye oppgavetyper som tidligere var nærmest umulig å få grenser på. Men hva jobber dere med dette da? Ja, nei, noen av utfordringene er jo det å vite hva som er mulig da. Ikke sant? For det er jo enklest å bytte ut papiret med skjerm. Det skjønner vi jo. Det har vi jo lett for å ta på en måte. Og det ser vi sikkert alle nå når vi alle skal jobbe med digital undervisning, at vi går jo helst for å reskape det vi har gjort før i klasserommet, sant? Men så
en av de tingene vi har jobbet med er såkalt mikrolæring og små sånn just in time kurs, altså et type verkstadkurs gjennom en portal vi har laget om, som heter Læringsverkstaden, der vi har laget små kurs etter ønske fra de ansatte, som kan brukes i alle utdanninger. To timers kurs som ligger som læringsløpet i Canvas, og som du kan få godkjent. Og du kan få støtte fra studentvakter i Læringsverkstaden, fysisk eller digitalt, til å gjennomføre. Sant? For dette kompetensenivåene er veldig forskjellige, også i UH-sektoren, på bruk av ulike didaktiske og digitale hjelpemidler. Ikke sant? Og disse her kursene vi da har lagd, så skal jeg vise en liten slide bare med en oversikt etterpå, men disse kan også inngå i UHPED-kurs, for vi har også da en 5 studiepoeng i PFTK for lærerutdannere, men vi har også da høgskolepedkurs i digital didaktikk for alle tilsettere. Og der går da 20 av disse timene inn i de 125 timene som på en måte er highlighter da i det. Og vi tenker også at disse små enkeltkurser kan gå inn i meritering og i lønnsopprykk, alt mulig som handler om å kvalifisere seg videre som ansatt ved vår institusjon. Da. Mm. Vil du vise eksempel? Ja, da, du kan bare vise fort, ikke sant? For dette er jo det vi prøver på nå. Dette er det vi har utviklet i år, og som vi testet ut. Og det er klart det er mange andre ting vi også kan bruke, men for eksempel nå så hadde vi jo tidlig i høst Teams og samskriving som et tema. Og plutselig har det blitt kjempeaktuelt for veldig mange å ta det kurset nå på tvers av institusjonen, ikke sant? Som en sånn oppstart for å komme i gang. Eller hva er egentlig dette med virtual reality eller augmented reality, ikke sant? Hva ligger i det? Altså, så det er sånne små, små starterkurs på en måte. Og så tenker vi at vi kan utvikle en portefølje etter hvert. Vi har med FoU-avdelinger, vi har med administrasjon, vi har med IT og pedagogisk rådgivning og så videre, sånn at vi kan bygge noe som vi håper blir varig også etter prosjektet, som er en god læremåte da. Så det er bare et eksempel på hvordan vi jobber. Men dette er også et eksempel på at prosjektet utvikler noe som hele institusjonen får glede av, ikke bare lærerutdanning, sant? Mm. Ja, det er det som er tanken nå, at disse små kursene kan inngå da i ulike konstellasjoner, pedagogisk basiskompetanse eller andre ting. Avhengig av hva som trengs av kurs.